Det første, si meg. Nei, først sier han, hva kan jeg gjøre for deg? Og det kjenner opp igjen spørsmålet fra Bartimeus, når Jesus spurte Bartimeus, hva kan jeg gjøre for deg? Og det er egentlig det Jesus spør oss også, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Hva vil du? Og det spørsmålet bruker jeg veldig masse når jeg skal betjene med forbønn, så spør jeg, hva vil du at Jesus skal gjøre for deg? Når det kommer fram en i rullestolen, så er det ikke selvsagt at han vil opp av rullestolen. Det kan være helt andre ting som er viktigere. Hva vil du at Jesus skal gjøre for deg? Og det er også viktig for oss å ha klart for oss også, når vi søker han, så må vi søke han konkret ting. Hva vil du han skal ordne? Men så spør han et spørsmål til, som var ganske interessant. Hva har du i huset? Hva har du i huset? Sant? Gud har faktisk en del spørsmål til oss når vi kommer til han med vår nød og våre. Så har han faktisk en del spørsmål tilbake. Denne her syke som lå ved dammen i Bethesda, han fikk spørsmålet, vil du bli frisk? 38 år syk. Vil du bli frisk? Det er ikke sikkert han hadde så mye vilje igjen etter 38 år på senga. De bar han inn på morgenen, og de bar han ut på kvelden. Vil du? Han som hadde en vissen hånd, så sa Jesus til han, rekk fram hånda di. Det var en umulig situasjon egentlig. Og som han Geir liker vittne om på et møte. Når han lå med krystallsyken og ikke kunne bevege seg, så får han beskjed, bare for han salver med olje, og så sier han, nå kan du stå opp. Det er jo en håpløs situasjon. Ja? Der ligger du strak ut og ikke kan røre deg, og så får du beskjed om å stå opp. Kle på deg og komme til frokost. Men han gjorde det, og ble helbredet. Det er merkelige ting dette. Jesus sa til den lamme mannen, stå opp og ta senga din og gå hjem. Ja? Det er ganske frimodig da. Egentlig. Nesten litt sånn russtyr med. De er syk der i alle år og bare later som liksom. Så, stå opp og gå. Men i det han var villig til å gjøre det, så skjedde mirakel. Dette tror jeg er gjennomgående gjennom hele Bibelen, så du ser at når jeg har et behov, så kommer Gud gjerne med en utfordring på det behovet. Sånn? Det er noen som er veldig åndelige. Når vi skal be for dem, så sier de, jeg spør dem, hva vil du at Jesus skal gjøre for deg? Ja, Gud vet, sier de. Jeg sier det, da kan godt hende jeg vet, men jeg vet ikke. Hvis jeg skal be konkret, så må jeg vite hva jeg skal be om. Ber vi konkret, så får vi konkrete svar. Ber vi en bønn om at ja, Gud velsign alle landene og hele verden omkring, alt omkring. Hele universet og alt ihop. Altså, kan godt hende jeg gjør det, men det er ikke sikkert vi ser det. Det blir litt stort og voldsomt. Men jeg tror vi skal be veldig konkret. Og så skal vi respondere på det han ber oss å gjøre. Og jeg har vært i situasjoner, eller vi har vært i situasjoner, der vi har hatt forferdelig dårlig økonomi. Ikke visst hvordan vi skulle få ting til å gå opp. Ikke hatt inntekt over tid. Men vet du hva, i de periodene, så har kanskje utfordringen fra Gud vært størst. Gi det beløpet. Du skal en gang, vi skrapet sammen alt vi klarte å få inn i løpet av en vek, og ga vekk alt sammen. Jeg tok ikke kroner igjen. Det tok bare kort tid, det var ikke mange timene, for Gud fylte på flere ganger det beløpet som vi ga. Jeg tror at du kan be til det blå om at Gud skal gi deg økonomi.
Men hvis ikke du responderer og begynner å gi av det vesle du har, så kommer du fortsatt til å be om 50 år, hvis du lever så lenge. Guds prinsipper er helt annerledes. For han har alltid prinsippet av at hva har du i huset? Hva har du å gi tilbake? Og det vi gjør der vesle vi har, så kommer han og velsigner. Denne gutten som var ute i ørkenen med tusenvis av mennesker, hadde en nistepakke med seg. Sant? 5 brød og 2 fisker, eller var det motsatt? Ikke alle som blir enige om det, men det var i hvert fall noe sant. Jeg tror det var 5 brød og 2 fisker. Det var en liten nistepakke. Og læresveinene syntes det her var jo bare, ja, hva er det til så mange, liksom? Men han kom med det han hadde, i tro til Jesus, og så ble det nok til alle sammen. Når vi begynner å bevege oss i tro, og gir av det vi har, skal jeg love deg at han kommer til å svare. Da kommer han til å svare. Hva kan jeg gjøre for deg? Hva har du i huset? Det som berger deg igjennom kriser, det er faktisk det du har i huset. Men jeg har jo ingenting. Ja, men denne kvinnen dere, hun hadde da salveolje, en krukke. Sant? En krukke med salveolje. Hva har du i huset? Tro på Jesus. Ja, men jeg har så lite å tro. Det betyr ingenting. Det spørs hvor kommer trua di fra. Kommer han fra han, men aldri så liten, og mest et sennepsfrø, sier Guds ord, så kan det bli et stort tegn. Det kan løse de flokene du har. Når vi kommer til Jesus med det vi har, det var ikke mengder salveolje som utgjorde forskjellen her, men det var det at hun var villig til å gjøre det denne profeten sa. I Apostelgjerningen 3 så står det om en som ble helbredet, reist opp, så satt ved tempelporten. Sant? Satt og tigget. Og så sier jo disse 2 som kom der, sølv eller gull det har ikke, men det vi har, det gir vi deg. For det var mye mer enn sølv og gull. I Jesu Kristi Nazareens navn, stå opp og gå. Så tok de ham i hånden, så reiste de opp. Sant? Og så står det, og ved troen på Jesu navn har dette navnet, altså Jesu navn, gitt styrke til denne mannen som dere ser og kjenner. Troen som var virket ved Jesus har gitt ham full førlighet tilbake, slik dere alle kan se. I 2002 så skulle Kristin og meg fly over til USA, til Texas, for å være med i bryllup til sønnen vår som gifte seg. Men jeg gikk derifra. På den tiden så var vi gikk vi økonomisk utdannelse med Herren, kan du si. Det var ikke BI akkurat, men det var mye BI i det, likevel. Vi var i Finnmark, vi hadde omtrent ingen støtte. Av kollekter og innsamlet midler der, så hadde vi på et halvt år 1984 kroner i måneden. Og det skulle holde til opphold og til kjøring og alt mulig. Det er klart det gikk jo ikke. Men Herren sørget for oss på merkelig vis. Og når vi skulle kjøre fra Sauda til Oslo, til Gardermoen, og skulle overnatte i hotell til neste morgen og ta fly tidlig neste morgen, da hadde vi 1600 på konto. Så skulle vi en vek i USA. Tenker jeg. Men vi hadde gått noen runder med Herren, og vi var faktisk veldig avslappet. Tro det eller ei oss. Men det var troen virket av Jesus, det skal jeg love. Det var ikke noe egen fornuft. Den måtte bare legge det vekk, ikke tenke på det. I det vi skulle ta avskjed med de vennene våre der, og vi har ikke nevnt et ord om økonomi, behov, noe helt tatt. Trykket han noen pengesedler inn i hånden på meg. Vær så god, sa han. Trenger litt på tur. Det var 2500. Ja.
Det hjalp jo litt. Men en uke i USA, og hotell og alt det medførte, det var litt. Men i løpet av turen så kom det inn der vi trengte. Vi led ingen nød. Vi kunne til og med spandere på de andre. Ute og spiste og spanderte på de andre. Hvorfor? For troen var virket av Jesus. Da slapper vi av. Og når vi slapper av, sier Åge sin ord, da jobber Jesus. Da jobber Gud. Når vi stresser, så hviler Gud. Det er veldig godt sagt. Han synes det var knallgodt, altså. Det har jeg brukt masse. Så når vi kaver skal få ting til, og da må vi liksom, da hviler Gud. Da venter han på at vi skal bli ferdige å sprelle. Når vi er ferdige å sprelle, da kan han begynne å jobbe. Når vi hviler, velger å hvile og legger saken i hans hender, så ordner han ting på den beste måten. Det er utrolig fantastisk. Så har du litt tro, fantastisk. Tenk du har litt tro. Kan du begynne å handle på den du har. Denne kvinnen fikk 3 instruksjoner. For det første, gå til naboene og lån hjem noen tomme kar. Bare ikke for folk. Så skulle hun gå inn og lade døra helle olje i karene som var lånt og det hun hadde i huset. Og så skulle hun selge oljen og betale gjelden. Og salveoljen er en bilde på Den hellige ånd. I Det gamle testamentet er oljen bilde på Den hellige ånd. Salvelse er en hellig ånd i bevegelse. Så når du beveger seg, da blir det salvelse. Sant? Når du går i Guds ære, da blir det salvelse. Når du sitter, så er det ikke kanskje så mye salvelse. Mange går de ber om at Gud skal utruste med kraft. Kraft, kraft, kraft. Å, må få mer kraft, mer kraft. Men vet du hva? Hvis du vil bare sitte på stolen, så trenger du bare tune kraften. Det holder. Men når du begynner å gå, så kommer kraften. Sant? Og du ser jo eksempler. Jesus uttalte, stå opp, ta senga di og gå. Jeg har vel ligget her i 18 år i alle fall, minst. 38 år er lige. Og så ble det med gå. Ja, gå. Han tok tak i det, lydde det. Så kom kraften i beina. Hadde ikke han reist seg, har han litt å vente på at han kjenner etter kraften er i beina først. Men han lider fortsatt. Det har vi gjort for lenge siden også. Det er en annen ting. Men hva gjorde denne kvinna? Hun hoppet over punkt nummer 1. Så du i teksten. Hun skulle gå til naboene og få tak i noen kar. Men hva gjorde hun? Og hun gikk fra ham og lukket døren etter seg og sine sønner. Det var det hun gjorde. Så begynte hun å lete i huset sine egne kar. Og så fylte hun opp de karene. Og jeg ser for meg første karen. Kanskje bare en liten kopp. Og så prøver jeg forsiktig opp. Ja, det holdt det. Da kom en litt større. Og så oppi den. Fortsatt er det olje i krukka. Til mer hun slår, det blir ikke så tomt i krukka før alle kar var fylt opp. Profeten hadde i hensikt å gjøre et mirakel som skulle forandre hele nabolaget. Ser du det? Han hadde tenkt å inkludere alle naboene i det her. Hadde hun gått til alle naboene og fått kar, så kunne hun gått hjem til dem og betalt leie for de karene. Hun kunne gitt 50% av oljen tilbake til dem og hatt masse mer olje selv. De hadde blitt velsignet. Hun hadde blitt enda mer velsignet. Men hun gjorde som vi kristne stort sett har gjort. Vi gikk inn i vårt eget hus og lukket døra. Og så sang vi her er det fredfullt og tyst. Hører hvor det stormer der ute.